God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Byggenland. Mitt navn er Fredrik, og i dag så har jeg en superspennende Overwatch-episode til dere. Så da tar jeg bare å hoppe rett in game. Som dere sikkert ser her nå, så har vi 24, hele 24 lootboxes. Jeg tenker vi skal ta og åpne 12 stykker i første gang nå. Tenk å ta et game, og så slutter vi av videoen med at vi åpner de siste 12 som er igjen. Så da tar vi bare å kjøre på, klikke på lootbox her nå, og nå skal vi ta og åpne 12 stykker, som nevnt. Vi tar nummer 1 her nå, og der får vi, oi, oi, vi får en lilla, og vi får Symmetra, ok, i alle dager. Symmetra, legit, kødde eller? Nummer 2, og vi får enda en lilla, wow, Sarja, hallo, vi får en emote, ja, kommer de god, selvfølgelig. Ok, da tar vi åpne en til lootbox, skal vi se, hva får vi i lootboxen her nå? Vi får ingenting spesielt, dette var jo bare shit da, vi fikk en victory post, ok. Det var faktisk jævlig fet også, den skal ta bruk. Den så faktisk sykt badass ut. Keep it lit, brysjen! Ok, vi åpner den til, og vi får enda en lilla. Vi får peng, cash, yes. Hvor mye vi får, vet jeg. Men i alle fall, tar å åpne en til nå. Og enda en lilla. Og enda mer peng. Hva som skjer da? Hallo, hallo, hallo. Gi meg Ledger da, gi meg Ledger. To blåe og to gråe. Fytti katta, steger resterblata, det her er ikke bra. Kom igjen nå, gi meg en legendary, gi meg en legendary. Det samme igjen, herregud. Kom igjen nå, gi meg legendary nå, gi meg legendary. Åh, steker vi for min peng da, men vi får egentlig 50. Ok, 6 stykker igjen, vi går tilbake, nei ikke shoppen, vi går tilbake, lootbox, og så tar vi å åpne. Kom igjen nå, her får vi bare dritt, vi får bare shit, herregud. Hva er egentlig lootboxes? Hva er egentlig legendary? Siste gang jeg åpnet lootboxes, så fikk jeg jo nesten bare legendary, så her får jeg jo bare skit. To stykker igjen, vi har to lootboxes igjen, så vi kan ta og åpne. Kom igjen nå. Nei, får vi jo også bare balle, ass. Ok, siste, kom igjen da, legendary. Nei, vi får også en lilla for peng der igjen, vet du. Vi får peng, selvfølgelig. Hvorfor får vi penger? Jeg skjønner ikke, hvorfor får vi penger? Jeg vil ikke ha penger, vi er 1790 nå. Hvorfor har vi så mye penger? Da kan jeg jo ta og kjøpe noe, kan jeg ta og gjøre da. Hero Gallery, vi har masse. Har vi noe til Fara for eksempel? Nei, den ser ikke kul ut. Den ser heller ikke kul ut. Har vi noe? Hva bruker jeg mest egentlig? Jeg liker McCree jævlig godt. Her har vi noen... Nei, de er ikke da fede mer, altså. Jeg liker dem her heller egentlig. Den her ser jo grovt fin ut. Hanzo har vi. Genji, skal vi se. Klarer vi å kjøpe noe her? Oni. Den så dritfett ut da. Den så så jævlig fett ut. Sparrow, Young Genji, men Oni. Den er så bæs ut, altså. Hva vi bruker nå? Vi bruker Nomad. Åh, den der, ja. Det den der, ja. Før så brukte jeg jo den her, gjorde jeg. Den her var liksom den jeg brukte før. Men Oni var jo egentlig råstila. Den tar vi å kjøpe. Den var fet. Da kan vi i hvert fall ta litt Genji gameplay da. Det er jo spennende, og kanskje litt grann... Kanskje bitte litt grann McCree også. Det får vi ta og se på. Super, da er vi inn i en match. Vi er attack, og da skal vi ta og kjøre med Genji. Og her, vet du, her har vi Oni. Skinne Oni. Og det var råfett. Jeg liker at det er ganske sånn, det er ganske skremmende skin, det er ganske aggressivt, som i alle fall kan ta og sette ut motspillere i en veldig, veldig stor grad. Da teller vi det, 3, 2, 1, og der kjører vi på. Men da er det bare å attacke objektiv A, skal vi se. Da er det bare å kjøre på, gunne på, skal vi ta og ta dem. Oi, sånn, der vet du, du gir deg så lett ut, vet du, du gir deg så lett. Ok, vi går opp midtlinjen, vi går opp den her. Skal vi se her nå, klarer vi egentlig å komme oss inn her. Her var det ingen. Der, sånn, nydelig. Skal vi se, skyt meg, skyt meg. Det får du ikke det, vet du. Oi, oi, nei, nei, skiltet var ved, ja. Skiltet var ved, ja. Det var sekunder før det var det. Jeg tror jeg skulle liksom klare å ta ut en annen som det er enkelt greit da, men det gjør jeg ikke. Ikke helt tatt. Skal vi se, der har vi Reinhardt. My only Reinhardt. Der da, kom igjen, kom igjen. Åh, Reinhardt hatt meg. Åh, fy flate. Så skummelt det når Reinhardt hatt meg. Åh, herregud. Tør hun å snikke, vet du. Nei, og så døver vi seriøst vannsonen som blir healet. Jeg blir jo ikke healet, jeg får ikke noen healing-muligheter. Hva fikk han egentlig? Han fikk en sikkert en orb på seg. Så han fikk jo, ja, det var nesten dode da. Det der var headshot, og det der var seriøst lockshot. Åh, herregud. Da skal vi opp hit. Du får bare skyte meg, kompis. Du får bare skyte meg. Skal vi se om Hansen kommer opp da? Kjem Hansen opp? Vil han ha en fight eller? Tør han å utfordre? Jeg tror ikke han gjør det, jeg tror ikke han tør å utfordre det i hele tatt.
Der, oh, han kommer, han kommer. Han kommer, han kommer, han kommer, han kommer. Oh, han kommer. Nei, ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø. Kom igjen, kom igjen. Nei, har ikke tid der. Nei! Han hvilet deg ikke. Han brukt så utrolig lang tid på reloadet. Hvor mye hadde han? 39. 9 HP igjen. Kunne du 9 HP? Det er ingenting, det. Det er ingenting. Det er et slag til. Han brukt så lang tid på reloadet. Åh, skjær. Sånn. Der. Han brukt så lang tid på reloadet. Jeg fikk ikke det å ta han. Se, han var på å spotte meg. Jeg så det. Han var, han skulle ta meg ut. Men jeg har på å ta han og tok den selv, da. Jeg bare fikser biffen igjen. Åh, headshot også. Ok, men nå vet du. Nå er det no mercy. Nå vet du. Nå vet jeg snakke med deg. Sånn. Der. Og du? Hva enn du skal ha lov til å være bikube-samler eller noe annet slag. Oi, det var ikke bra. Det er ikke bra. Da får jeg ta han ut der. Skal jeg til her nå. Ikke noe vaga lakka tjekka tjekka tjekka. Nei, ikke gjør det, nei. Der var han. Nå vet du. Der vet du. Nå satt jeg i saksa. Ok, han charger. Nydelig. Så bra. Han gjør det. Hva kan du gjøre sånn? Der da, herlig. Snakkes da, kompis. Snakkes da. Der er vi også. Herlig, jeg har brukt nydelig. Ta den ut da, ta den ut da. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Der ja. Sånn vet du. Og du tror du skal få lov til det der, du? Du tror det? Nei. Det skal ikke du få lov til det. Kjempebra. Da fikk vi pilloten. Nydelig, kjempebra. Vi fikk en. Hoho! Jeg er ikke en god Genji for å si det sånn her. Jeg kan spillen, men jeg er ikke noe god. I det hele tatt. Nå får jeg bare komme meg opp, egentlig bare ta den ut. Så blir jeg så, så ser vi til en gang til deg. Sånn, der. Garim. Garim. Fy flate. Og så går vi bak dem. Nå skal vi gå bak dem, vet du. Han skal ikke få lov til å, i det hele tatt, så ta meg ut. Her kommer Reinhardten. Der, han drepte seg selv. Han tok seg selv i orden. Wow. Ha det, kompis. Jeg ikke ta ut kompisen min, da. Ikke gjør det. Herlig. Vi dominerer jo, vi dominerer. Ulten er klar også. Den skal ikke være klar lenge, jeg vet ikke. Men den er klar i hvert fall. Vi stikker litt den vekk, vi kan ikke akkurat være her nå. Oi, det var fair plass å gå. Skjæra, den er lenge som spilt. Vi stikker opp her, gjør vi. Å, herregud. For nå vet du, nå har vi ulten. Vi har ulten å bruke igjen. Den skal vi ta og bruke nå også. Skal vi se her nå, Reinhardten er på sin plass. Han kommer altså, han gjør det. Skal vi se, du fikk den der. Ja, det er tilbake, og så skade den. Han skade at det går an. Skal vi se, bruke opp dem. Oi, vi alle lager. Hvorfor? Ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra. Du suk, du dårlig. Du var dårlig, vet du. Jeg må gjøre meg. Jeg tør ikke lenger. Han kommer. Der kom han. Nei! Han kom der, vet du. Han gikk igjennom. Jeg trodde han skulle gå inn til meg. Herregud. Se der, vet du. Der rådde jeg, men han skulle gå den andre veien. Og så bare, ok, han visste. Jeg skulle vente litt lenger. Jeg trodde han kom inn. Trodde jeg, men han gjorde det. Han tok den igjen. Kjempebra. Han tok ut Junkraten da, men det går fint. Det går bra. Oi. Herregud, så fokuserer jeg nå. Du skal liksom ta meg ut, du. Er det du har lyst til, vet du? Der da. Kom. Nei, og så går du selvfølgelig inn der. Ops. De har skjold. Hey man, you down, sier jeg bare. Han er igjen der, vi bør bare leke seg, sånn skjønn. Nå har vi... Oi, Bastion nå. Du har ikke lov til det der. Du har ikke lov til det der, Bastion. Du har ikke lov til. Kom igjen nå. Exorten, nydelig. Der har vi en. Oi, det der var ikke meningen. Skyt meg. Nei, nå har den meg også siktig, vet du. Det er jo ikke bra. Skyt meg. Der, ja. Det var akkurat det jeg ventet på. Kom igjen da. Der, ja. Nydelig. Får du til skade på den her også, så er det kjempebra. Men det fikk ikke jeg. Vi har 5 HP igjen. Det er... ingenting, da. Men da går vi bare hit. Herregud, jeg leker meg jo. Og der tok han seg ut. Selvfølgelig, da tok han seg ut. Jeg gikk jo selvfølgelig i rett linje, vet du. Da var jeg enkel for han som tar det. Se der da, kjempeenkelt. Det var et enkelt target for den her, altså. Herregud, det her må vi klare. 8 sekunder igjen, vi må opp payload nå. 6, 5, 4, vi har alle sammen, vet du. 3, 2, 1. Der, vi har ikke sjans, vet du. Ikke en sjans heller å ta det der. Vi var så nærme pilonen der. At det var ikke måte på eller hvor nærme vi var han. Så vi tatt denne matchen der. Ikke kult, altså. Men i alle fall, vi skriver GG, sier vi. GG.
Det var i alle fall en kjempefet kamp, det må jeg virkelig si. GG, det var et fet kamp. Nå skal vi ta og åpne de siste 12 lootboxene. Jeg er superklar, håper jeg du også er. Så de siste 12 lootboxene, open lootbox. Hva får vi? Bare en skit, altså. Herregud. Ok, en gang til. Få legendary nå, få legendary. Jeg knallte med legendary nå. Men det vil ikke, han vil ikke knallte med legendaries. Vi fikk så mange legendaries siste gang at det var helt sjukt. Men hvor mange får vi nå? Ingen. Mange er åpnet, ja, men det er skitmang. Jeg har 9 stykker nå. For bare unødvendige ting vi ikke trenger. Alt som en hare fra før. Og så lilla igjen, ja. Får jeg en legendary nå, eller? Så blir jeg superglad. Kjære Gud, himmelen, kan jeg få en legendary? Nei. Nei. Åpen lootbox. Skuffa. Skuffelse. Nei. Nei. Det går ikke. Det er helt umulig. Helt umulig. Legendary? Nei. Nei. Hvor mange av dem? 2 sekunder igjen. Da har vi fått en legendary på 24 lootboxes. Det er litt sjukt. Det synes jeg er helt crazy, egentlig. Der fikk vi endelig siste en. Fikk vi en. Orisa. Legendary. Nei, vi snakker så. Ha det. Jeg gir opp. Er du helt tullet, eller? Orisa Legendary. Men, i alle fall, jeg håper du likte denne Overwatch-videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne å legge en tommel opp. Gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet. Gjerne å abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Ellers så får du ta og følge meg på Instagram. Du får like Facebook-siden min. Gi en tommel opp dit. Der. Du finner link i beskrivelsen, selvfølgelig. Du får også ta og følge meg på Instagram. Du har også linka til det i beskrivelsen, så er det så mye enklere for deg. Ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!